Her er det da tagning av hund og marsvin i vakkert samspill. Det var bæsjebleie, det var derfor. Han begynte å klage litt nå, jeg synes han trykket litt på kvarter sin. Det er ikke noe godt å ha noe sånt ut i buksa. Her er det klokken, ja. Må huske på, ertene da, så de ikke tømmer ut det, så tror du at det er sånn. Ja. Jeg kan det. Det er det, så må jeg kunne investere. Som med melket.